Hei, hei! I dag er det 24. november. Det er 1 måned igjen til jul, og jeg har ikke brygget juleøl enda. Nå er jeg fryktelig sent ute, men ganske sikker på at jeg skal prøve å få det til allikevel. Hvis du vil se hvordan, så bli med på denne bryggevideoen. Hei, hei! Velkommen til kanalen min. I dag så skal jeg brygge et juleøl som heter Plutselig jul. Det er, som jeg nevnte i innledningen, 1 måned igjen til jul. Og jeg er fryktelig sent ute, men med Plutselig jul så tror jeg det skal gå bra likevel. Plutselig jul er en Amber Ale. Jeg vet at mange velger å brygge stout, porter og litt mørkere øltyper til jul, men jeg er egentlig litt mer glad i de lysere øltypene. Så en Amber Ale, det passer egentlig bra for min smak, på en måte. Jeg har brygget Amber Ale til jul før med stor suksess, men ikke akkurat den her. For 1 uke siden, forrige søndag, så brygget jeg en Hoppy Amber, som også er en Amber Ale. Men med litt mer sånn IPA-aktig humle enn det vi skal brygge i dag. Jeg har videoen et eller annet sted her oppe, linket til den, så hvis du vil se den, så kan du gjøre det etter at du har sett den videoen her, og jeg legger også link ned i kommentarfeltet. Den Amber Alen jeg brygget forrige søndag har egentlig nesten helt identisk maltbase som den jeg skal brygge i dag. Men vi har forskjellige humler, forskjellige humletidspunkter for tilsetting, og en annen type gjær. Så det blir nok en helt annen smak. Nå har det gått 7 dager, og den Hoppy Amber Alen som jeg brygget forrige søndag, den har nå blitt tørrhumla med 100 gram Citra og 100 gram Sabro. Så nå skal den stå i cirka en uke til. Jeg tenker at jeg fater den på fredag. Så kjører jeg litt heftig med CO2 inn, sånn at den er klar til å drikke på lørdag. Så har jeg hjemmebrygget øl neste helg. Ok, tilbake til juleølet. Plutselig jul er som sagt en Amber Ale som har omtrent samme maltbase som den jeg brygget forrige uke. Vi skal ha 3 typer humle i dag. Det er en bitterhumle på 60 minutter, som er en Columbus. Så er det en smakshumle på 10 minutter, som er en Simcoe. Og så er det en aromahumle på 5 minutter, som er en Cascade. Kjente amerikanske humletyper med andre ord. Og så har jeg 2 pakker Nottingham Ale, gjær, som skal oppi. Og jeg regner med at de kommer til å gjøre jobben ganske bra. Den Amber Alen jeg brygget forrige uke, den kjørte gjennom gjæringsprosessen på 1,5 dag. Så det gikk kjempefort når det først satte i gang. Jeg brygget den på søndag kveld, og på tirsdag ut på dagen så var den gjæret ferdig. Men så la jeg den stå i et par uker for å rydde opp, og vi har jo tørrhumla også, så skal jeg cold crashe den et par dager, så den får godgjøre seg ned i gjæringsskapet. Nå har jeg ikke plass til den juleølen her i gjæringsskapet, men nede i boden så er det ca. 18-20 grader, så den kan godt stå på murgulvet der og gjære i en uke. Og så dytter jeg den inn i gjæringsskapet, tenker jeg, når den andre Amber Alen er ferdig. Nå er vi på 58 grader. Jeg har jo gjort klar både Grainfatheren og skyldvannsvarmeren. 58 grader, skal opp på 68 i dag også, akkurat som forrige uke. Den skal meske i 2 timer, og så skal den ha en utmesk på 15 minutter på 78 grader. Før jeg begynner å skylle, og så skal den koke en time. Så det er veldig likt forrige video. Jeg liker jo som sagt Amber Ale, eller de litt lysere øltypene. Til juleøl så jeg føler ikke at jeg kan lage en IPA, eller en blonde ale, eller pale ale. Men en Amber Ale går greit.
så lurer jeg på hva det du liker. Skriv gjerne en liten kommentar hvilke øltyper du synes best til juleøl. Det litt morsomt å bare sammenligne hvilke smakspreferanser folk har. Da har vi nådd 68 grader, så da det neste på programmet å få inn malten. Da gjør jeg som forrige gang. Heller oppi cirka halvparten. Og rører. Her det ganske grei malt til vannforhold, sånn at det blir ganske fuktig. Det ikke vanskelig å få rørt ut alle deigklumpene, heldigvis. Her bare en liten slump igjen etter dette. Jeg tenker det kan gå opp i noe. Det 18 liter vann her i dag også, akkurat som på den forrige Amber Ale-en. Så det 11 liter skyllevann. Så veldig mye likt, helt frem til nå. Og så begynner det å bli litt forskjellig igjen når vi skal ha humle og gjær oppi. Sånn, da har jeg fått blandet maltet godt inn i vannet. Sørger for at det ikke noen deigklumper, og så skal den godgjøre seg i 2 timer. Jeg tror at når du mesker litt lenger, så får du bruttne sukkermolekylene til litt enklere sukkerarter, som jern har litt lettere for å spise. Om det vitenskapelig riktig, jeg mener jeg har lest det et sted, så da gjør jeg det. Imens, så jeg brygger jo som dere ser på kjøkkenet. Så det jo veldig praktisk at jeg har tilgang på vann og avløp og alt mulig som jeg trenger til en bryggedag. Men det betyr også at jeg må dele kjøkkenet litt med middagslaging. Så mens de 2 timene går, så tenker jeg at det blir litt middag, både laging og middagsspising, og så ses vi igjen litt senere. Da meskinga ferdig. Den har stått i 2 timer på 68 grader og 15 minutter på 78 grader for å låse sukkerprofilen. Nå skal jeg la det renne ut, og så skal jeg skylle med 11 liter vann. Dette jo et juleøl, og det jeg ikke nevnte i sted var at i settet så foreslår de å tilsette noe krydder. Typisk sånn julekrydder. De foreslår enten kardemomme, eller muskatnøtt, eller kanel. 10-20 gram i de siste 10 minuttene av kok. Så, ja, litt skeptisk til kardemomme. Jeg har ikke lyst til at ølet skal smake bolledeig, selv om det sikkert ikke kommer til å gjøre det. Muskat, ja, ikke sånn kjempeglad i, eller det høres ikke så kjempegodt ut å ha i øl, så jeg tenker at jeg skal prøve med litt kanel faktisk. Cirka 10 gram tenker jeg de siste 10 minuttene. Så bare sånn for å teste hvordan det blir. Jeg har aldri prøvd noe kryddertilsetninger i ølet mitt før, så det blir jo en ny opplevelse. Nå skal jeg i hvert fall skylle, og så skal vi få det opp i kok etter hvert, og tilsette humle og da kanel. Så ja, det blir spennende å se hvordan det blir. Det noen andre krydder du tror kunne passet til en sånn her Amber Ale? Kommenter gjerne under hvis du har noen andre forslag, så kan jeg prøve det neste gang. Da går siste rest av skyllevannet oppi, og så skal jeg bare la det renne av seg, før jeg
får den opp til kok. Sånn, det var alt skyllevannet. Så da er denne tom. Eller tom og tom. Den er så tom at det ikke kommer noe mer ut av krana i hvert fall. Den er jo laget sånn at siktglasset med litersmål, det viser egentlig fra krana. Så er det litt igjen i bunnen her, men det teller ikke. Så når jeg har målt opp 11 liter, så er det 11 liter ned til bunnen av krana. Så det er veldig greit. Da har jeg fått rent ganske godt ifra seg, og jeg skal putte maltrøret oppi bøtta mi. Det er jo fordelen med å ha et 30 liters system, det er at man klarer å løfte det med sine egne fingre. Slippe sånn taljesystem som man må på litt større bryggesystemer, men samtidig så hadde det jo vært ålreit noen ganger å kunne brygge litt større batcher, men med den måten her så får man i hvert fall smakt mye forskjellig, og brygga litt oftere. Så ja, oppi bøtta. Sånn. Og så er vi på 97 grader, så da koker det egentlig snart. Da er det bare å vente på kok, og så hive opp i første humletilsetning og vente i 3 kvarter. Så det blir bra. Da er det 99 grader. Ser at skumlaget har begynt å legge seg, og det bobler litt grann øverst i gryta der. Når det begynner å koke, så skal vi ha oppi 10 gram med Columbus. Der piper det. Nå sier den at det koker, og det gjør det også. Så da trykker jeg på sett. Da er vi godt i kok. Da setter jeg på timeren. Og 10 gram med Columbus oppi der. Og så rører litt. Sånn. Da er det bare å vente i 3 kvarter før neste tilsetning. Da har jeg hatt oppi 15 minutters tilsetning, og det var da jernæring og protaflokk. På 10 minutter, som er 2 minutter til, så skal jeg ha 10 gram kanel og 25 gram Simcoe. 10 gram kanel er ganske mye, så det blir spennende. Og imens det så skal jeg begynne å desinfisere ting, for nå er det jo rett før koking er ferdig, og da må jeg få desinfisert. Så da har jeg lagd meg litt Starsan vann. Og så putter jeg jo stort sett altså alt det som skal brukes etter koking. Det må jo desinfiseres. Så her er alt til gjæringskarret. Og så er det gjæringskarret i seg selv. Jeg har, som jeg nevnte i forrige video, så har jeg 2 sånne. Jeg ser de her litersmarkeringene mine begynner å bli litt utvisket, så jeg får kanskje fornye dem. Men de er veldig praktiske, for da vet jeg akkurat hvor mye jeg får i gjæringskarret. Så da, ja, er det noe mer? Jeg hadde en tilt her et eller annet sted. I dag blir det gul tilt. Rød forrige gang. Den er jo vasket, men har ligget der noen timer på benken, så da er det bare oppi med den nå. Sånn, da er det vel snart klart for tilsetninger. Der piper det, så da blir det kanel og humle. Jeg synes det stod 10-20 gram krydder. 20 gram ble litt mye, synes jeg, så vi prøver oss med 10 og ser hvordan det går. Sånn, så fortsetter jeg med litt desinfisering, og om 5 minutter er det
40 gram Cascade, som den siste tilsetningen. Skal ta og riste litt Starsand i gjæringskaret for å få desinfisert det godt innvendig. Da det bare å helle oppi litt Starsand her. Så setter jeg på lokket så jeg ikke søler over hele kjøkkenet. Nå lukter det faktisk kanel. Her. For å håpe det ikke blir for fremtredende. Lite hint av kanel godt. Sånn. Og så dekker jeg til og rister. Sånn, da alle kriker og kroker der desinfisert. Da det 8 minutter igjen av koketida, og da må jeg begynne å ordne motstrømskjøleren, tenker jeg. Men først heller jeg ut Starsand her. Og da blir det en del skum igjen. Det sier jo at det skal være 2 minutters kontakttid. Det blir det selv om jeg heller ut en del av væsken her nå, så det masse skum. Så kontakttiden blir mer enn god nok. Sånn. Og så tar jeg litt alufolie, tenker jeg. Det gjorde jeg jo forrige gang også, hvis jeg finner. Så bruker jeg bare det til å lage et lite lokk. Den dypper jeg også i Starsand. Sånn, så den klar til den skal brukes. De siste minuttene av koketida alltid litt hektiske. Nå det 20 sekunder igjen. Du skal huske å desinfisere alt. Du skal huske å gjøre klar motstrømskjøleren. Jeg må skru på en sånn Gardena-kran på kjøkkenkrana. Gjøre klart det. Og få desinfisert det som trengs. Du må huske å ta en OG-måling. Så litt hektisk. Nå vi ferdig kok. Så må jeg få på motstrømskjøleren, for den må også desinfiseres i et par minutter. Kjøre det et par minutter, så blir alt desinfisert og fint her. Nå den jo godt over 90 grader, så jeg trenger jo ikke ha kok. Og det jo litt problematisk av og til, og hvis det koker når du kjører pumpa, for da kan det bli luftbobler i pumpa som gjør det vanskelig å få ut vørteren. Så jeg bruker alltid å desinfisere etter kok. Nå vørteren som går igjennom røret her på 93 grader. Nå har jeg puttet temp-proben som hører til grandfatheren, som det som vises på displayet her. Det har jeg puttet på vørtometeret. Så den måler nå temperaturen på den vørteren som går fra grandfatheren og ned i grandfatheren igjen. Så har jeg koblet på, her har jeg en Gardena-kobling, som jeg har koblet en Gardena-slange på. Og det fordi fra motstrømskjøleren så går det en blå ledning der det skal kaldt vann inn, og den har en Gardena-kobling. Så da bruker jeg det på den måten. Så når jeg skal begynne å kjøle, så skrur jeg på kaldt vannet. Så går det gjennom kjøleren her. Så går vørteren motsatt vei. Og så kommer det varmevannet, eller returvannet, kommer ut her på den røde slangen. Og ut i vasken. Og det jo kjempevarmt til å begynne med. Men etter hvert så blir det kaldere og kaldere. Så nå har det stått her i godt og vel 2 minutter, så nå tenker jeg at nå kan jeg begynne å overføre. Da har det begynt å fylles litt her, og nå går det raskt nedover. Så vanntemperaturen, eller temperaturen på vørter som går ned i gjæringskaret, de første literen blir litt varmere enn normalt, men resterende 19 pluss liter blir riktig temperatur, så da gjør det ikke noe om den første literen blir litt for varm. Sånn. Og her går returvannet ut i vasken igjen. Så
Sånn er det fungerer. Målet i dag, det var 20 liter til gjæring, og det målet traff vi ganske spot on. Så det jeg skal få gjort nå, det er også å få pitcha gjær, 2 pakker gjær, lagt i tilten og få lukket det opp og båret det ned i boden, så gjæringa kan starte der. Og så er jeg ferdig med bryggedagen, men jeg er jo ikke egentlig helt ferdig før alt er rengjort. Så hvis du er interessert i det, så kan du se den neste videoen som kommer opp her. Takk for at du var med meg. Ha det bra.